Dag Mille, vær så god. Takk. Jeg har lyst til å knytte noen kommentarer til Hege Storhaugs innlegg. Hun nevnte en Gallup-undersøkelse i Egypt. Den lovde jo ikke så godt for resultatene etter et folkelig revolusjon. Men det hun ikke nevnte av den samme undersøkelsen, det var at 59% av egypterne som ble spurt ønsket demokrati. 54% var tilhengere av kjønnsapartheid på arbeidsplassen. Så da har vi altså en situasjon hvor over 80% er tilhengere av steining, pisking, amputering og dødsstraff. Og over 60% ønsker demokrati. Og da har vi et forklaringsproblem. Og det minner meg litt om Arthur Orwells roman 1984, eller Animal Farm, som den andre het, hvor han introduserer begrepet newspeak. Og newspeak er altså en måte å omdefinere alle de vanlige ordene som vi bruker i samtalen, slik at det betyr noe helt annet enn det man egentlig er vant til at det betyr. På den måten så blir det total forvirring, og så kanskje en situasjon hvor enigheten ser ut som den er større enn det den i virkeligheten er. Osama bin Laden, han sa en gang at frihet, det er å slippe å følge en eneste menneskeskapt lov, men bare forholde seg til Guds lov. Så da vet vi jo litt om den oppfatningen av frihet. Så jeg har lyst til å si noe om en replikk som Jagland hadde, hvor han satt likhetstegn mellom det å brenne en bok og det å ta livet av uskyldige mennesker, som ikke engang hadde noe med denne bokbrenningen å gjøre. Og det reagerer jeg ganske sterkt på. Han sa det var like avskyelig å brenne en bok som å ta livet av mennesker. Og jeg mener at det Jagland der gjør, at han legitimerer forbudet mot religionskritikk i muslimske land. Det synes jeg er litt uheldig. Og til Utvik så har jeg lyst til å si det, at det finnes helt sikkert mange veldig tolerante muslimer, men islam er ikke tolerant. Og sharia-lovgivning, det er lovgivning som er gitt til profeten Muhammed direkte fra Gud, og det er ikke gjenstand for diskusjoner, forhandlinger eller noe som helst. Så det er take it or leave it, tenker jeg. Takk. Hvor stor er sjansen for at islamister som ikke er av de moderate kreftene du snakker om, at de skal vinne fram i et sånt kaos der kanskje ungdom tenker at vi ikke har så mye å vinne og tape fordi at de er glemt etter noen år? Nei, altså dersom du går i retning et demokrati, så har de gruppene som enten da bare tenker på vold i navnet til jihad, i navnet til en sånn hellig kamp for Guds sak, eller som bare er opptatt av å bevare religionen islam sånn som de, noen bestemte mennesker, mener at den var for 1400 år siden, de har veldig lite å bidra med, og de kommer etter hvert til å bli marginalisert. Noen av dem vil prøve å stille til valg og kanskje få en viss representasjon, men det er ikke de som kommer til å vinne fram. Og så har jeg lyst til å si til han som var oppe her og visste hva islam var, at den er gitt direkte fra Gud og er uforanderlig. Ja, jeg vet ikke om han var muslim, at det er derfor han mener det. Jeg tror kanskje ikke det. All erfaring av studiet av religion er at ja, de hellige skriftene, for de som tror, så ligger de hellige skriftene, de ligger der. Men det er mennesker som, enten man nå tror eller ikke tror, så er det mennesker som fortolker, og mennesker velger ulike fortolkninger. Ettersom samfunnet endrer seg, så endrer fortolkningene seg. Sånn kommer det til å skje, sånn har det skjedd, og kommer det til å skje med islam også. Der er det muslimske brorskapet atskillig mer liberale i sitt syn på islam enn denne Dag Myhre som var her, for de sier akkurat det.